Dette er Skottland på sitt aller, aller vakreste. Det er nydelig skotsk whisky, det er flott natur, det er nydelig her. Fantastisk fint, det kan ikke bli bedre. Ja, og i dag skal vi prøve oss på noe som i utgangspunktet er helt umulig, Siri. Det tar 7 år å lære seg å spille sekkepipe. Gjør det. Ja. Vi skal stå på åsen her og spille sekkepipe om bare en par timer. Vi skal det. Jan, hva tror du om dine egenskaper som sekkepipespiller? Ja, jeg tror det kan bli veldig spesielle ting. Kanskje ingen har hørt det hverken før eller siden, men det i hvert fall skal vi gjøre vårt beste. Det vi vet er at det hjelper å ta en sånn. Det. Absolutt. Lykke til. Det, altså rett på øving. Rett på øving. Ja, og satan den der hoved. Sekkepipe er ingen sak. Sekkepipen er Skottlands nasjonalinstrument, og har i over 1000 år blitt brukt ved viktige anledninger som bryllup, begravelser og ikke minst i krigføring. Det tar normalt mange år å lære seg dette stolte instrumentet, som fortsatt står som et meget betydningsfullt symbol for skottenes kultur og nasjonalfølelse. Hello, my name's Gavin, and this is my friend Doug, and today we're going to be teaching the Norwegian guys to play the bagpipes, which we believe to be completely impossible. Yes. Welcome, guys. That last tune was the tune that you're going to be playing. Okay. So we need to practice, maybe? I think you need maybe. To practice quite. Maybe just a little. Dette er en sånn chanter. Det er fløyta som sitter helt nede på sekkepipa. Så det må vi jo da gjøre samtidig som vi presser ut luft og sånn. Så nå skal vi lære melodien på den her. What I'll do is I'll play a little bit of the tune. Yeah. Play 3 or 4 notes, and then we can try and do it together. Yeah. This could take some time. Men du har en sånn arabisk solo. Dette er en jazzversjon som jeg har prøvd mye på. Du er Halvdan Sivertsen. Det var irriterende rask læringskurve på deg. Skjønner du? Ja, det er jeg er rørt selv. Ja, du. Nå får vi da utdelt sekkepiper, og skal da prøve å få lyd i denne for aller, aller første gang. Det kom jo ikke noe lyd. Where is the sound? Where should I press? If you press too hard with your arm, you won't be able to get any air into the bag. Ah. Ah. Yeah. Oi, oi, oi. Forsiktig, forsiktig. En gynging av det. Hjelper ingenting. Så Stevie Wonder-ringing. Hva er det der? Men vi gir ikke opp. Jo, da visste vi det. Det her er det vi rakk ut her. Da er det konsert. Yeah. Nå skal vi for første gang i historien slå musikere i en musikkonkurranse. Så deilig det hadde vært å slå Jan Eggum og Atlan Sivertsen. Vi er såpass trygge nå at dette kan bare gå en vei. Ja, dette kjenner jeg fra Vestlandet. Det blåser rundt oss, men vi holder koken. Ja.
Det gikk ikke så verst. Jeg synes faktisk det gikk ganske bra. Det lyd og noen toner. Ja. Ikke så mye melodi, men var innom innimellom. Og så har vi tre ganger så lang soloparti som det som egentlig er meningen. Ja. Jeg synes det funker. Jan og Halvdan skal slippe meg. Ja, det skal det, altså. Nei, men det var veldig pent visuelt, særlig av meg. Ja, det vil jeg tro. Ja, da er vi veldig fornøyde. Bra jobba! Det var en kreativ vri der, altså, med sang. Ja, det var lurt. Ja, altså, vi hadde, skjønner vi, jeg får jo veldig lett nerver, sånn, så jeg fikk jo bra lyd på prøven. Ja. Så tenkte jeg, hvis vi skulle ha publikum, sånn, så går det sikkert til dass. Ja. Og tenkte jeg, det kan være lurt å ha en plan B. Så da bare laget jeg et kort lite vers, en liten hyllest til The Highlands. Ja. Så jeg bare lite av meg da i angst. For det var vakkert, og dere så veldig flott ut i kilt også, begge to. Ikke sant? Gud i en gråt. Ja. Gud i en gråt. Men nå, Kari, skal det hele avgjøres. Ja. Hvem er best til å spille sekkepipe med minimal opplæring? Er det Jan Eggum, Halvdan Sivertsen, eller er det oss? Ja. Og vi setter vår lit til vår sekkepipe-mentor og kveldens dommer, Gavin Gray. Right, okay. Thomas and Harald, Jan and Half Danish, we've had a great day today. You've achieved more than we thought possible in the time learning to play the bagpipes. But it was, after all, a competition. And the winner of the competition today was Thomas and Harald.